Yes, kom igjen nå. Han gjør seg klar. 400 kilo stekk. Lett. Ja, bra. Kom igjen nå. Ja, klin til. Bra. Kom igjen nå. Ikke gi deg. Ja, kjør på. Bra. Kom igjen nå. Ett til. Ett til. Kom igjen. Ja, opp, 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 opp. Helt opp. Woo! Kjør på, kjør på. Kom igjen nå. Ett til nå. Bonusløft. Den er bra. Den er bra. Nydelig.